transporter. Hei gutta. Hva er dere her nå? Sunde. Gjør som en Johan Kjølstad ber det sånn. Vi må ete på McDonald's. Det rast i sammen. Er det som funker? Sikt. Ska jeg drikke kov? Check, ja. Ska jeg drikke kov? Fint oppe her, da. Det var fint, da. Vi prøver venstre, etter vi vant. Check that ass! Her, Vetle. Ja, her Vetle på Gis 5. stadion. Start og mål. Veldig bra, mye snø og litt bløtt, men fine forhånd. Det blir kjapt, tror jeg. Ja, hvis jeg frys på, så blir det... Klister for dem som skal gå med feste. Ja, vi har lagt opp en bra plan nå. Når vi er ute og jogger på et bilfull reise, så skal vi inn i bastua og myk om muskulaturen og gjøre den smidig og myk. Og så blir det middag og rett i seng og en god natt søvn og skitest i morgen. Så det blir bra. Det er som riktig sier. Ja, vi må prøve på det. Skal vi ned i VIP-trailen og se om vi får noen kanapé? Nei, orsker ikke det. Yes, her går den på ski, vet du. Tjekker den. Fortsatt er det hockey i nakken og kort på siden som er moten her i tjekken. Hvis dere skal kjøre noe hårdstil.